Dette en en-slide-presentasjon om endetidsteologi. Og dette en ny og oppdatert versjon i oktober 2015. Temaet menneskehetens åndelige reise, dispensasjonslæren i motsetning til ny paktsteologi, også kalt delvis preterism. Hallo, mitt navn Jan Egil Gulbrandsen, og jeg kommer til deg fra Victoria, British Columbia, Canada. Du ser nå på min YouTube-posting, j.e.gulbrandsen. Vi starter denne sliden med en horisontal tidslinje og en vertikal linje, som viser livet på jord, som går fra liv til død. Det startet med liv, og det var fred, men synden kom inn, og det ble mer synd, og det ble krig, og masse ondskap, som ender opp med død og total ødeleggelse. På den horisontale linjen starter vi med skapelsen. Vi ser på fallet i Edens hage. Vi ser på livet under loven. Og det tar oss helt opp til Kristi død og oppstandelse i år 33 etter Kristus. En annen viktig dato år 63, år 66 og ikke minst år 70 etter Kristus. Vi skal forklare det i detalj hvorfor dette viktig. Det tar oss helt frem til i dag, og vi ser litt på fremtiden. Den første kurven vi skal tegne det vi kaller menneskehetens åndelige reise. Det startet med liv i Edens hage. Gud hadde relasjon med mennesket. Men mennesket falt i synd og gikk fra liv til død. Som en konsekvens av det, så er alle som er født etter det tidspunkt, er født åndelig død. Og det tar oss helt frem til år 33. Og de som ikke tar imot Kristus, de lever fortsatt på den linja, eller dør på den linja. Men for oss som har tatt imot Kristus som frelser, vi har da gått ifra død til liv, og tilbake der vi startet i Edens hage, med en perfekt relasjon med Faderen. Og det livet, det i grunn begynnelsen på evigheten, og vi allerede i gang med evigheten. Så skal vi se på dispensasjonslæren. Det er jo den læren som mest vanlig og har vært populær i Europa og Norge og i Amerika de siste 100 årene. Det betyr ikke nødvendigvis at den korrekt. Men la oss forklare hvordan dette henger sammen. Den startet med at det var et fall i Edens hage, og livet på jorda har bare gått nedover, nedover og nedover. Helt frem til det vi i dag. Og det fortsetter bare nedover. Helt til livet på jord tar slutt. Det er jo en veldig trist fremtidsvisjon. Og en del bibelverser blir brukt for å dokumentere dette. Da ser man gjerne på Matteus, spesielt kapittel 24, der Jesus profeterer om fremtiden. Problemet er bare at det er ikke fremtiden som ligger foran oss, men det var fremtiden som lå foran Israel. Men det skal vi se litt på. På grunn av denne forferdelige endetidsteologien, så var det en mann i England som hette John Nelson Darby, så for 100 år siden, eller 150 år siden, kom opp med en løsning på problemet. Og det var at
der ble introdusert en bortrykkelse før trengselstiden. For det, hvem ville vel leve på jord når det er 7 år med trengselstid og elendighet, som beskrevet i Matteus 24. Så løsningen på det var å ta kristenheten ut av verden før dette braket løs. Og det ble veldig godt mottatt. Så, ifølge denne læren, så kommer da Jesu gjenkomst 7 år etter opprykkelsen, og da blir til og med mennesker frelst ut av den trengselstiden, ifølge denne læren. Og til slutt da har vi dommedag efter det. Det som du nå ser foran deg, det er et billede av dispensasjonslæren. Problemet med den er at den er ikke korrekt, dessverre, for de som har holdt på med dette veldig lenge. Vi skal nå se på det vi kaller ny paktsteologi, eller delvis preterism. Det har samme utgangspunkt som dispensasjonslæren, og det at det gikk bare nedover efter fallet i Edens hage. Og det falt bratt nedover, for det mennesket og Israel prøvde å leve under loven, og loven hadde ingen mulighet og ingen kraft til å hjelpe dem å leve Guds livet. Så det ble veldig mye synd, og det ble bare verre og verre og verre, helt fram til Kristus. De til og med forkastet Kristus og tok livet av ham. Og det var en katastrofal handling som fikk enorme konsekvenser i de 40 årene som lå imellom Kristus og 70 etter Kristus. Som Jesus sa selv, alle disse tingene i Matteus 24 skal skje i den generasjonen som lå foran til de som han talte til. Og det er jo et historisk faktum at alle disse tingene skjedde. Det er skrevet ned i detalj av den jødiske historikeren Josefus. Så det går an å lese om han og hans verk som du finner på internett. Det er da en viktig årstall. Det er 63 etter Kristus, som er 7 år før utleggelsen av Jerusalem. Det er beskrevet av flere profeter, og det var da Antikrist kom inn i bildet, og den personen som var Antikrist, det var keiser Nero. Det var innledningen på den store trengselstiden. Og den ble enda verre, som profeten forteller, efter 3,5 år, da ondskapen ble helt vanvittig, og det ble masse mord av kristne, og like så av jøder som var i opprør mot Romerriket. Dette ender opp i år 70, med det vi kan kalle den første Gog-Magog-krigen. Den er beskrevet i detalj av åpenbaringsboken fra kapittel 5 til kapittel 20. Og det som er viktig å skjønne, det er at det som er der beskrevet i åpenbaringsboken er historie. Det er ting som ligger bak oss i dag. Det er ikke fremtidsfortellinger og profeti. Det som da skjer, og da er vi kommet opp til det var kapittel 19 og 20 i åpenbaringsboken. Kristus kommer igjen på den hvite hesten. Og da snakker vi ikke om det vi kaller Jesu gjenkomst, for det er i slutten av verdenshistorien. Men dette var Jesus tilbake med sverdet for å dømme Israel og jødefolket for
den synda de hade begått. Efter denne dommen och utslättelsen av Jerusalem så fortsätter det i nästa kapitel. Satan blir fängslet. Och det är starten på det man kan kalla tusenårsrike. Tusenårsrike är inte nödvändigtvis tusen år. Det är ett symbolisk måte att illustrera en lång period på. Men ju allerede 2000 år in i den perioden. Men det som är det fina, det är att ifrån med år 70 så går det bara uppover. Och Jesus sa ju själv i sin tale, i sin profeti i Matteus 24, att år 70 var det värsta perioden i världshistorien. Och från då av skulle det aldrig ske igen, säger han. Med andra ord, det går uppover och det blir bättre och bättre. Det är väldigt viktigt att känna. Så i detta kryssningspunkt som du nu ser på bildet, kryssningspunkten mellan den svarta linjen och den gröna linjen. Det går därmed står, men man tar stilling till, är det dispensationsläran som är korrekt? Att allt går neråt? Eller är det den nya paktsteologi att Kristus har vunnit seger, att Satan är övervunnit och fängslet? Så ställer du gärna spörsmål. Ja, men det är ju fortsatt ondskap på jord. Satan må operera fortsatt. Väl, skriften säger att den är fängslet. Och skriften säger också att människans hjärta är ont. Så det man har sett i hundrevis av år, det är människans egen ondskap från sitt onda hjärta. Men det blir bättre och bättre, för Kristus och evangeliet växer vanvittigt runt hela världen och speciellt nu i vår moderna tid. Tusenårsrike blir bara bättre och bättre. Men där vill komma en dag som ligger föran oss i tid, men vet inte hur länge det blir, där Satan ska sättas fri för en kort period, står det i skriften. Ja, vi snackar väl fortsatt om uppenbarelseboken kapitel 20. I den korta perioden ska han få med sig världens kungar och världens ledare och världens politiker och militära makter i ett sista desperat försök på att utslätta Israel och Jerusalem. Det är det man kan kalla den sista Gog-Magog-krigen. Det har varit stor förvirring i teologin i många år nu, där man blandar samman de forskjellige Gog-Magog-krigene. Och det är därför att det är så lätt att bli förvirrad av detta här. Men när man ser att det är en stor forskjell på den första krigen som var för tusenårsrike och den sista krigen som kommer efter tusenårsrike, och så blir en väldigt, väldigt kort period för Satan att operera. För då kommer Jesus tillbaka. Och vi läser om detta i Johannes uppenbaring kapitel 20. Himmelen öppnar sig. Och vi beväger oss över i det man kallar domens dag. Låt oss konkludera. Dispensationsläran är fel. Enkelt och grejt. Ny paktsteologi är vad Bibeln lärar, och man ska ta huvudpunkterna. Den gamla pakt blev avslutet en gång för alla vid ödeläggelsen av judendomen och Jerusalem i år 70 efter Kristus. Det nya Kristi rike på jord är allerede i funktion. Satan är besegrat, han är nu fängslet, men människans eget syndige hjärta dominerar fortsatt världen. Men Kristi rike har kontinuerlig framgång. Miljoner på miljoner ska komma till ham för han kommer tillbaka.
Det ville jo faktisk være helt ulogisk at Kristus, som vant seieren på korset over Satan, skulle ende opp med bare en bitteliten gruppe som kommer til himmelen, men Satan skal stikke med flertallet. Det det ingen logikk i, og det kommer aldri til å skje. Vel, dette var en kort versjon. Jeg har flere andre videoer som går mer inn på dette i detalj, så vær så god. Help yourself. Takk for at du var med.